Da har Stig gått bananas på Sanwa og mine vegne. Og fått tak i to Sanwa SD10G-radioer av denne som vi har diskutert litt på nettet. Det eneste vi fant ut var at det fulgte med ekstra fjærer for å lage fjærbelastning på venstre stikka, men det var ikke alle delene som trengtes, så vi har måttet lage to deler, en bøyle og en liten fjærfeste. Og nå ser det ut til at også det virker greit. Det vi også oppdaget veldig gledelig er at det er ikke nok med at man kan ha flere modeller ved å definere et nummer på hver enkelt mottaker. Disse numrene går så langt som opp til 90. Så i teorien i hvert fall skal det altså være mulig å ha på 90 modeller samtidig og veksle mellom de, uten at en av de andre rører seg ufrivillig. I tillegg så har faktisk radioen tre hurtigkoblinger til tre ulike modeller. Altså Direct Model Select. Hvilket vil si at den er egentlig i mine øyne like fullgod som Servonaut-systemet, som jo også har tre modeller. Bortsett fra at i tillegg til at du her har hurtigkobling på tre, så har du jo da de øvrige 87 modellminnene liggende inne og kan velge via displayet. Etter hva jeg kan se, så er det også mulig med individuelle mikser som gjør at vi kan koble opp hydraulikk sånn som vi har gjort på modellene våre, ved at hydraulikken kun går når vi bruker hydraulikkfunksjonene. Så nå gleder vi oss til å koble opp dette og se om det fungerer i praksis også.